Sist tar vi imot bassist i Turboneger og programleder i Trygdekontoret, Thomas Seltzer. Midt i medaljetåka etter OL så er det viktig å huske på en ting, at av og til er det bedre å være en kul og briljant taper enn en døll og døv vinner. Men i kveld så vant jaggu meg de kule taperne. Ta vel imot Norges store, gloriøse outsidere, Jon Olav Nilsen og gjengen. Har vi også det.